Hei Sveis, og hjertelig velkommen til en ny fredag og til en ny Rewards-video. Forrige fredag så var det jo helt bias-tilstander på hvor mye dere likte det her. Og beklageligvis så er det ikke Top 100 Rewards i dag. I dag er det faktisk mine Rewards. Jeg fikk for en gang skyld spilt ferdig en jækla Weekend League første gang i år. Mange av dere vet jo kanskje ikke at jeg faktisk kun har YouTube som en hobby. Til vanlig så er det slik at jeg studerer på heltid og har en jobb på deltid. Så jeg har liksom ikke alltid hatt tid til å spille ferdig eller fullført en Weekend League, og heldigvis for en gang skyld fikk jeg fullført en, og jeg klarte faktisk Elite 3. Det er jeg middels fornøyd med. Jeg mener ser jeg klare Elite 2, kanskje Elite 1, men jeg har ikke det beste laget i henhold til hva andre YouTubere eventuelt har her. Men uansett, Elite 3 Rewards, det er jo ofte innenfor, og samtidig så skal jeg også ikke bare åpne Elite 3 Rewards, skjønner dere. For jeg har nemlig en kompis som er veldig god FIFA, møtte under NM, en av de beste i Norge faktisk. Og han har også klart Elite 2 Rewards, så vi skal åpne Elite 3 Rewards og Elite 2 Rewards, så jeg håper virkelig at det faller i smak. Legg en glovarm tommel opp, og om du enda ikke har gjort det, kjære venn, så er det slik at gjerne abonner på kanalen. Og om du er i det gode humøret og vil gjøre meg kjempeglad, så trykker du på bildet også. For da går ikke du glipp av noe som helst. Du kan være en av de første som ser videoen, og første som kommenterer videoen. Så gjør det. Det betyr veldig, veldig mye. For nå er vi nemlig på 5000 abonnenter. Det er i seg selv utrolig, for det er 1,5 måned siden vi var på 1000. Så det er jo... Ja, det ble nesten litt stum for ordet her, for det er en reise vi har hatt sammen som er så unik, folkens. Og det betyr så mye for oss, og det er så givende at dere sender meg så mange fine meldinger. Men bare husk det, det er ikke jeg som er årsaken til det her, det er vi som et kollektiv, ikke sant? Og sammen skal vi bli sterke, og sammen er vi sterke, rett og slett. Nå var jeg skikkelig bløt her. Uansett... Nå skal vi hoppe inn i rewards-delen, så ser vi hvordan det går. Ok, folkens, dere så jo det at jeg klarte Elite 3 denne helgen. Og dere tror kanskje at det er jeg som skal holde pakkene med min herlige spansk løkk. Nei, det er ikke det. Jeg har hentet inn en god kar, en god seer av meg, som heter Sondre Stensland. Sondre, vil du si hei? Hallo, hallo. Hallo, hallo. Sondre, han er nemlig en god seer av meg som har faktisk en ganske god packløkk. Og om du har en god packløkk, send meg en melding på Snapchat, for jeg trenger folk som kan gi meg noe bra bakker. Det er ingen tvil. Så Sondre, han har faktisk den sykeste historien med at han selv, akkurat som meg, packet Team of the Year en god Lokanté. Og det er jo helt utrolig. Og jeg håper virkelig at Sondre kan gi meg noe av det i sine pakker i dag. Han har blant annet pakket Lewandowski i Playerpicks. Og det er slik på ukens lag i dag. Så har vi tre spillere, Sondre, som jeg er jævlig gira på. Det er Filipe Andersen, Timo Werner, eller Dries Mertens. Da blir jeg veldig, veldig glad. Men det skal også sies at det er andre spillere også som er ganske innenfor. For eksempel Quaresma hadde ikke vært feil. Det hadde ikke vært feil med en Belotti, og Hazard er grei, Richarlison er grei, men hva er det mest sannsynlig vi får? Jo, det er nok sikkert Juan Jordan, for han er spansk. Men vi satser på at vi kan klare å pulle ut en av de gode karene jeg nevnte først her. Sondre, uansett vil jeg spørre deg, er det en shout at jeg skal gi til deg blant annet? Ja, grin Instagram. Instagram? Ok, kult. Hva heter du da? Skal jeg følge deg en gang? Sondre_Stensland. Okay, det har du da, vet du. Da trykker jeg følg, og da oppfordrer jeg også deg til å følge Sondre_Stensland på Instagram. Nesten 1000 følgere og greier. Kule bilder. Jeg liker det. Sondre, da er vi i gang her. Det er nå slik at du har allmennretten på kontrollen. Du skal nå trykke på hent dine nye kort, så har vi mulighetene klare her. Jep. Ok, ok. Det som er greiene, Sondre, er at vi har fem mulige spillere vi kan klare å få. Tre spillere får vi jo. Så vi har jo en god fleksibilitet her. Det er totalt 15 spillere vi skal velge mellom. Nå må du gjøre ditt. Gi meg packløk. Så satser vi på noe bra. Da er vi i gang. Så jeg pleier også å være overtroisk akkurat som deg. Så vi tar midten, ikke sant? Ok, Joe Mario. Ok, ja. Ok. Ja, den er fin. Joe Mario. 84-rata kommer bra med SBC, Chilwell, jeg vet ikke, PL da, jeg vet ikke om jeg skal ta Chilwell eller Joe Mario. Det er en av de to, Chilwell, skal vi se, han er ikke så høy.
Vet du hva? Vi kjører Joe Mario, for jeg tror det best jeg ender opp en SPC, rett og slett. Så vi tar Joe Mario. Det ikke så ille dumt det, altså. Det kunne vært mye verre. Det kunne vært en spanjol, Sondre. Så jeg sier meg fornøyd med det. Ok. Kjører du noen superstitions, eller? Jeg tar det siste bort. Ja, jobba! Sondre! Jævlig bra, Sondre! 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 Ja? Sondre, my man! Det blir for lett. Det blir for lett? Kødde du med det her, man? Herregud, ok, kjør Felipe Andersen, da. Hæ? Ja, selvfølgelig. My man! Sondre! Dette er så gull! Ok, vet du hva? Før vi tar siste bakke, jeg oppfordrer alle som har god packluck til å sende en melding, for det er her! Nå kan kurven gå oppover, folkens. Sondre, uansett hva du får, så er jeg så glad for å åpne det. Nå kan vi gi oss en spanjol i ei. Bare gi oss en spanjol. Ok, jeg åpner med nose pack. En god gammel nose pack. Yep. Det vet du hva, jeg bryr meg ikke, for jeg har fått Felipe Andersen. Hva skal vi kjøre her da? Kjøre bare, vent da, hva er god nasjon her? Skal bare sjekke litt. Fransk, nederlandsk, spansk. Skal vi bare ta, det er egentlig ett fett dem vi tar, men vi tar bare Daily Blind, vi. På grunn av ratingen sin del. Nei, vet du hva? altså, det her er så utklassing, Sondre, for at det er fra hver stadie. Altså, den siste vi packet, ræva. Så kom det middels, og så kom det den gode gutten. Dette er så bra supersub. Sjekk de statsa. Sjekk skuddkraften og langskudda. Bare smell på avslutte chemistry-stylen, og så er det kortet her så primadonna at det ikke skulle vært lov. Sondre, for... Altså, nå er jeg glad, Sondre. Nå er jeg så glad, og jeg angrer ikke på det her. Da trykker vi bare behold kort. Og så er det slik også, min gode venn, at vi har fire andre pakker her. Det er slik at jeg kom i rangering 3 i divisjon 2. Det er noen greie pakker her. Den der er jo en 50-kopakke, det kan det komme godt med. Den her pakken her, folkens, beklager, men den kommer jeg ikke til å åpne denne uka her. Fordi, rett og slett, Team of the Weekend denne uka her, den er så trash. Tross for at Sondre har gitt meg Felipe Andersen, og har vist seg til å være en god packluck-kar, så kommer jeg til å åpne denne neste uke. Om du vil se hva jeg får i pakken, legg meg til på Snapchat, Johans Yte heter jeg der, ikke en understrekk der. Og så skal jeg ta og legge ut det på My Store neste uke, så følg meg der. Men Sondre, det er tre pakker her, noen fra forskjellige stadier, sjelden gullpakke, den er ikke så veldig god. Ellers så er det jo en 50-kopakke og en 100-kopakke, så der kan det jo i oddsetning-messig være en walkout. Men du får være kongen her, du er høvdingen, da starter du med den dårligste pakken. Og så overfører du packlucken din til oss nå. Ok. Den pakken her skal vi ikke forvente noe av, men vi får ikke noe walkout, det er jo helt fint, for det forventet jeg ikke, men kanskje en board? Nei, ikke det, men for franskmann, det er bra, og det er Giroud! Vet du hva, om det skulle vært en franskmann og en spiss, så tar jeg gledelig mot en Oliver Giroud, bra rating, bra liga, bra nasjonalitet, ikke feil. Sondre, er det 50-kopakke og 100-kopakke igjen? Hva tenker du nå? Nei, det blir i hvert fall en walkout, det føler jeg. Han melder hardt. Ok, du meldte. Vis meg. Spar det beste til slutt. Det er board, da. Det er board. Det er viktig. Spanjoler, da. Ja. Ja. Det kunne jo vært David i Hea, kanskje, men nei vel. Ok, Memphis da, det er jo greit, det er et bra kort. En walkout hadde jo vært så innenfor. Sondre, du har høvdingen her, du får bare gjøre det du må gjøre, så satser vi på det. Deilig. Bra! Kom igjen da. Nei, ikke det, Talien. Insigne, atter en gang Insigne, men det er walkout, det er walkout! Og det i seg selv er bra. Så sykt deilig. Det begynner å gå oppover nå, folkens. Insigne kommer godt med i henhold til at jeg får en del kronasje på ham. Det kan hende at vi får noe annet også. Men uansett, Felipe Andersen og walkout, det har ikke vi packet på lenge, folkens. Og det vil bety at packlocken vår, den stiger. Og det er stor takk til Sondre Stensland, som jeg absolutt vil råde dere til å følge på Instagram, for det har jeg gjort. Og, som sagt, om du har god packluck, og kan bevise det med litt screenshots her og der, send meg det på Snap,
så ikke det usannsynlig, min venn, at du åpner mine packs neste uke. Ok, folkens, da jeg faktisk inne på brukeren til en god kompis av meg. Han heter Georg. Han faktisk tidligere NM-mester 2 år på rad. Georg, han en av de beste i landet, og grunnen til det at han klarte Elite 2 med det laget her. Altså, se på det laget. Det koster ikke 700 000 engang. Han så dyktig FIFA-spiller, og jeg lover dere, om han hadde hatt lagene til blant annet andre deltakere som han mener, da jeg bombesikker på at den karen kunne klart topp 100. Uansett, han har brukt 200 kroner på spillet, og har grindet seg opp mot det, fordi han steikende sko. Så Georg, han klarte Elite 2, det jo en rangering høyere enn det jeg klarte. Men jeg har jo et så mye bedre lag enn Georg, så om Georg hadde spilt på min bruker eller hatt mitt lag, da jeg veldig sikker på at han hadde klart Elite 1 topp 100, det jeg veldig sikker på. Uansett, det egentlig forskjellen på Elite 3 og Elite 2, det jo at det egentlig 30k mer i coins, og det kommer jo godt med for Georgs en del som må grinde det her spillet mer, for han har ikke lyst til å bruke penger på det, og det respekt, folkens. Så legg inn en like med en gang for Georgs mentalitet her, men jeg hørte på forveien her at Georg hadde 3 spillere han hadde veldig lyst på, og det jo egentlig det samme som jeg har lyst på. Det jo Felipe Anderson, det Timo Werner, og det Dries Mertens. Det 3 gode spillere som kommer godt med i laget og sammensetningen til Georg. Så jeg håper virkelig packlucken min tilbake. Jeg vil gi Georg noe bra, for han en god kar. Så vi tar den i midten, kødder litt til og trykker X. Og nå merker jeg pulsen min øker. Og det Joe Mario jo ganske innenfor. Jeg tror nok Georg ville ha han. Ok, utenfor det her så Joe Mario det beste. Og jeg vil bare se på kortet. Det et bra kort. 4-star skill, 4-star weak. Litt lav høyde på han kanskje. Men ja, det all-round spiller egentlig, rett og slett. Det ikke noe som utpreger seg sånn veldig her. Men et greit kort å ha. Så vi kjører Joe Mario. Det kunne vært verre, men det kunne også vært bedre. Men vi må ha litt superstitions her. Vi kjører Johansflaska, for det ga... Nei, vet du, det gir bare spanjoler, det. Ok, hvis jeg kan ha spanjoler her i dag. Vi tar den her, og så får vi bare satse på at det går bra. Åh, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Belotti, ok, det mer Serie A her, men... ja, greit. Hva det som skjer nå? Har vi byttet ut spanjoler med Serie A-spillere? Men bra kort, han har faktisk 5-star week, tror jeg. Kunne vært litt høyere, han god på lufta, god styrke. Skyter ganske bra, 91 avslutninger, så det jo innenfor som bare det. Så utenfor det her så det ingen andre muligheter enn Belotti. Så 2 Serie A-spillere, det jo grei rating på de, kan komme godt med SPC'er, og så kommer jo det her. Hvem får vi nå? Kom igjen, enten Dries Mertens, Felipe Anderson, eller godeste Timo Werner. Kom igjen. Nei, det ikke det her jeg skulle ha. Ok. Hva tenker vi her? Altså, det her jo ikke det jeg vil gi til Georg. Så Joe Mario, han hadde vi første gangen i vår første pull. Så jeg tenker bare at vi tar 82-rate av franskmannen her. Altså, det får bare gå i en SPC eventuelt. Så, vi starter med den antatt dårligste pakka. Og det faktisk en 100k-pakke i tilfellet her. Walkouts, kom igjen. Vi trenger noe bra her nå. Walkouts, please EA. Georg fortjener det her. Vi setter i gang. Nei. Åh, vær så snill. Ok, boards, det kan være fransk. Nei, nå Big Hate da. Det holder ikke mål. Altså, det en så syk pakke. 30 kort, 30 sjeldne spillere. Kom igjen EA, walkouts, gi den karen her noe bra. Han fortjener det. Det ikke Walkout EA! Hva det her for noe? Du kødder med meg! Fytti helgero, altså! Så klart det spanske hjemsøkelsene og kommer og kødder med meg. Det så sjukt! Enda en spanjol der også. Hvorfor? Jeg skjønner ikke EA. Hvorfor vil de gi meg spanjoler? Altså, gi meg De Gea eller Ramos i så fall, men de gir meg bare trash. Nå, helt ærlig, kan vi ikke bare få noe bra? EA, vær så snill. Ikke en spanjol. Ok? Walkouts, please. Ja, ok.
Ok. Nei, altså, det holder jo ikke mål med tanke på pakken, liksom. Altså, det er jo ikke walkout. Jeg får så dårlig samvittighet overfor Georg her, som har jobbet så hardt. Men ok, Martial. Det er jo en av de bedre spillerne du kan få under 84. Det er jo greit, det kan være god supersub for han, tror jeg. Ellers så er det vel ikke noe annet som kan være brukernes foran her, jeg vet ikke. Enda en Bayer inn så klart, herregud. Ok, da er det slik at vi har fått null walkouts. Vi har vel ikke fått noe som direkte forsterker laget til Georg. Men det er uansett en sjanse. Det er ikke det beste team of the weekend, så det er en ekkel fallhøyde her. Men likevel så er det de tre spillerne med Timo Werner, Dries Mertens og Philippe Andersen som kan skille seg ut, som kåler for en god coins. Så vi gjør ikke noe spesielt mer enn at vi tar en iPhone-pack. Kanskje det kan hjelpe oss? Nei, det er ikke våkatt. Kom igjen da. Jeg klikker. Dette er ikke lov. Dette er ikke lov i EA. Når en så god FIFA-spiller gjør det her så bra med å grinde spillet deres, så gir den ikke noe bedre. Hva er det her for noe, EA? Nei, jeg klikker, ass. Dette er ikke verdt det. Ok, da er vi på veis ende i dag også. Her i Yemeni, vi fikk en walkout. Vi fikk Philippe Andersen for min del. Det er jeg veldig, veldig fornøyd med. Kurven stiger opp, folkens. Packløkken vår, den øker. Og som jeg nevnte i sted, folkens, om du har en jæklig god packløk, gjerne meld ifra på meg på Snapchat, fordi jeg har nesten gitt opp packløkken min. Jeg får bare spanjoler, men seerne mine tydeligvis, de får så mye bedre. Og det så vi et godt eksempel på i dag. Si ifra, se om jeg snapper om det. Ellers så er jeg litt lei meg for at jeg ikke packet noe bra til Georg, som fortjener nesten litt mer, ettersom han ikke har brukt noen penger på spillet. Han bare grinder og er egentlig jækla god, og da sier han at han fikk noe bedre, den kjenner jeg litt på. Men sånn er jo packløkken min, folkens, så da har vi et godt bevis på hva jeg kan gi og hva jeg ikke kan gi. Uansett, jeg håper du har kost deg. Legg en like om den du ikke har gjort det. Abonner, og ikke minst trykk på bella, så går ikke du glipp av noe som helst. Greit, vi snakkes. Ha det bra.